Er folk dumme da? Eller desinformert? Der har jo også NRK et ansvar. For det er faktisk mye informasjon man ikke får. Det gjelder innvandring, det gjelder klima, det gjelder en masse andre saker. Og hvis vi hadde hatt objektive medier, og vi hadde hatt en opplyst befolkning, så hadde det norske demokratiet fungert slik det er i dag, okay. Så fungerer det dårlig.